Hva gjør du her? Har Kristina gitt deg tid med så tidlig på dagen? Ligg stille! Au, du sitter på meg! Ja, det jo for det du ikke skal stikke av sted med narkotikaen min! Ligg der! Alarmsentralen, vær så god. Det dette lege Knut samt bakken fra Flekkefjord. Jeg har en tyve med varetekt som prøver å stjele medisinen mine. Kan de komme hit med en gang? Et øyeblikk så skal jeg se hvor nærmeste patrulje er. Kan vente litt. Tjenestemennene i vaktdistriktet Flekkefjord, Kvinnesdal, Farsund, Hegbostad, Lindesnes, Mandal og deler av Kristiansand er på promille- og fartskontroll i Jylland. Et øyeblikk så skal jeg høre når tid de kan være på plass. Ja, hallo? De skal være på plass om en 2-3 timer. Ligg stille med deg! Au! 3 timer! Du må komme inn en gang, og det med håndjern. Hallo? Ja, nå har jeg nettopp fått beskjed ifra patruljen oppe i Jylland at de avbryter kontrollen. De har fått en storfisk i garn ut forbi skolen. Ja, vel. Så nå kan de komme om 40 minutter, sier de. Takk for at du meldte ifra. Ligg stille! Jeg synes de begynner å bli litt rolig, for jeg tar målet blodtrykket på deg. Au! Ta rolig! Da må jeg kanskje gi deg en slike. Ja, ja. Samtidig tar den ikke gjøre deg høy. Den vil gjøre deg litt rolig. Jeg legen Knut samt bakken, jeg har eget stort kontor. Telefonen den tar damer, inntekt har jeg stor. Tok skole her i byen, det senere student. Skal vokse meg litt større, skal bli rik og kjent. Før hanen gjelder morgenen, er pennen min blitt varm. Noen skal på jakt, der sitt ensom venter varm. Noen står på gangen, skal bare ha det sted. Kristina skriver villig, hun har gode tepp. Helt. Skal by på hver en knatte, ja sikkert og vist. Får jeg ikke til slaget, så har jeg medisin.
die Mercedes bereute, so erholen wir. Al museum mag ik komen, op bielen stoel parkeer. Zo wil nu hij overlaten, maar we vullen met mij. Al bloe ik leid die buur, die kan niet helpen dijn. Zet mijn pen op blik, door al die patiënten, merk het jij waar ben. Du er arrestert voor een nødig maktbruk mot en forsvarsløse uskyldig person. Jeg? Arrestert! Dette skal du bli saklagt. Jeg forlanger borgerverd. Hadde du sier vi kunne bli brukt imot deg. Besøk av Asbjørn Skåland i huset mitt en kveld. Forgrep meg på en dame som trengte medisin. Hun i nakken på ei strempe som hadde brutt seg inn. Jij maar weer. Zet me pen op blik. Ja, voor al die patiënten. Merk het jij maar weer.